Når du befrir en drage eller trår på en av plattformene deres, lagrer du fremdriften. Det kan være nyttig hvis du får problemer. Ikke at jeg tror det skjer med deg, Spyro. Etter at du har befridd alle dragene, kan du gå gjennom denne fancy virveldingsebomsen. Da kommer du til håndverkerens hjem. Men først skal jeg fortelle deg en historie. Nei takk, sees! Spyro, min venn. Hva med et lite flyhint? Klart, kjør på! For å fly lengst mulig, trykker du på hoppeknappen når du er øverst i hoppet. Prøv også å trykke på handlingsknappen for å slippe deg ned når du er midt i flyturen. Thank you.
Følg med øyenstikkeren, Spyro. Fargen indikerer hvor mye futt det er inn. Når han spiser sommerfugler, blir han sterk som meg. Sikkert.
Wow! Jeg ser du har stått på for å redde dragene, Spyro. Du kan dra til fredsvokternes verden hvis du vil. Er du klar til å dra? Velkommen til fredsvokternes verden. Bare se hvordan skattene våre har blitt stjålet og brukt mot oss. Hva er skattene våre, Spyro? Samle skatter, den er god. Hei, Spyro. Sparks har jammen gjort en bra jobb med å beskytte deg. Sørg for at han er i fin form ved å gi ham masse sommerfugler.
Hva? Åh. Takk for at du slapp meg fri, Spyro. Hurdal er et bra sted for alle som er gode til å fly. Ja, for du er vel god til å fly, Spyro? Jeg er født til å fly! Thank you.
Er det deg, Spyro? Er det du som er den unge dragen jeg har hørt så mye om? Helt siden du var en liten røykdott, har jeg visst at... Du har visst at... Jeg er så glemsk.